Da synes jeg vi skal kjøre en drink I dag også. I dag skal vi lage en gul en, siden det midt I påska. Så vi lager en Solo og 60. Og på den her så har jeg faktisk gjort litt research. Denne drinken laget av Jesper Lind fra Internasjonalen bar I Oslo. Jeg litt usikker på når den ble laget, men den ikke sånn supergammal. Og det en historie bak der også som Jesper Lind har fortalt som jeg har lest meg til. Den kan jeg linke under, så kan vi jo se hva han sa om det. Men I hvert fall, det jo fryktelig enkelt, og det akkurat som det blir sagt. Det 60 og Solo. Da skulle vi hatt 60, da har vi 60. 60 og Solo. Det høres jo ikke noe godt ut I det hele tatt, men det skal visst være godt. Og på Internasjonalen bar I Oslo så har det faktisk blitt en litt sånn kultstatus. Jeg finner den ikke på menyen deres nå, men du får helt sikkert bestilt den hvis du der. Vi begynner som vanlig med is I glasset. Og på gulvet. Sånn. 4 centiliter. Her holder vi oss til måla, spesielt med tanke på at det her 60. Og Solo. Så her det jo ikke mye som skal til, så her blir det en kort, liten, fin video nå I påska. Passer meg utmerket egentlig. Sånn. Og så tror jeg faktisk den kan vi faktisk pønte da, med litt appelsinskall. Det vil se fint ut. Vi lager en sånn krøll da. Vi lager en krøll I dag. Sånn. Hopp. Vi kan ta sugerør vi skal bruke. Det var det høye det. Det samme glass som sist det der. Den går. Snurrer jeg det bare rundt sugerøret. Så skal vi se om vi greier å lage en ordentlig twist på dette her. Skal vi se. Den var veldig lang da, men det. Sånn. Som dere sikkert har sett, så jeg ikke den beste på garnityr. Ja, det ble ikke mye, men ja, det ble faktisk litt kult. Så har vi sugerøret der. Jeg vil ikke ha det sugerøret. Har jeg noe annet da? Nei, det har jeg ikke. Da blir det sugerøret. Åh! 60 og Solo. Spennende. Vi prøver. Det nesten så jeg gruer meg. Kan jeg drikke? Absolutt ikke å forakte. Du kjenner helt klart at det en spritsmak I bakgrunnen her. Men det passer ikke for søt, det Solo med noe attåt. God påske, kos dere. Ta det med ro, ta vare på hverandre. Skål.